Hva da for noe? Notering. Ja, det de der som de får med seg i zonene. De ikke lagt ut digitalt, men du, nei. Ja, de ikke... Da kommer de siste på plass, og så starter vi opp, dere. Det lille jeg fikk med meg da jeg gikk litt rundt, var at her var det store diskusjoner, og her er det mange meninger. Og det er bra. Nå skal det få komme frem i meningsutvekslingen vi skal ha nå. Og vi håper jo at zonene er forberedt på å kanskje først innledningsvis presentere sine, kan vi kalle det, foreløpige synspunkter og begrunne. Det er jo begrunnelsen som da er viktigst, mer enn kanskje bare poengsummene som dere så langt har kommet til. Og så tar vi jo da, etter at debatten er ferdig, et nytt zonemøte hvor dere gjør en endelig vurdering til slutt som grunnlag for da poengene, og så blir det stemming. Da vil jeg foreslå at vi starter opp denne debattrunden med at jeg spør først, slik at alle zonene får komme til ordet av de som har forberedt noe. Og det er ikke sånn at jeg tvinger dere til å ta ordet til dette, men jeg spør, er det noen fra Vollen-zonen som vil si noe først om zonens mening så langt? Ja, da går vi på talerstolen. Da er det Tandberg. Vis skiltet, og så er det Laurenzano. Ja, da sier jeg vær så god til Vollen-zonen som da går først ut. Og så kan de som vil si noe fra Borgen-zonen gjøre seg klare. Da er vi spente. Husker dere å begynne med ordfører? Nå minner jeg dere på det. Ok. Ordfører, vi mener at hver skole skal ha sine regler, fordi hvis det skjer noe på skolen, og lærerne må gjøre reglene litt strengere, så trenger de ikke å gå utover andre skoler. Ordfører, vi mener også at hver skole burde ha sine egne regler, fordi at det kan variere hva som er best for hver skole, og at det burde være forskjellige regler fra ungdomsskolen og barneskolen, fordi at ungdomsskoleelever som er litt eldre forstår ofte, eller i hvert fall i noen tilfeller, litt bedre som hva er lureting å gjøre på mobilen og hva som ikke er lureting å gjøre på mobilen. Ungdomsskoleelever har også mer nettvett, fordi de har fått mer undervisning i det. Og ungdomsskoleelever kan i noen sammenhenger ta litt mer ansvar. Så det trenger ikke være veldig mye strengere, men kanskje litt strengere. Takk. Takk skal dere ha. Da går vi videre til Borgen-zonen. Da er det flere som kommer opp, og det er fint, og så kan dere ha den første presentasjonen felles, og så etterpå så ber vi om ordet med navneskiltene. Vær så god. Ordfører, vi mener at alternativ B, altså at det er lov å ha med mobilen, men ikke å bruke den, er best for barneskolen. Vi gikk rundt og holdt presentasjonen for nesten alle ned til 4. trinn, og de fleste svarte det. Men vi tror dette er fordi at de fleste stemte på det, og da ville ikke de andre føle seg utenfor og gjorde akkurat det samme. Så de følte liksom press til å velge det samme som alle de andre.
Ja, ordfører, vi har da blitt enige om innenfor borgensonen at vi vil ha forskjellige regler innenfor barneskole og ungdomsskole, og vi vil også ha forskjellige skoleregler. Og i tillegg til dette så hadde vi på Borgen ungdomsskole også en egen undersøkelse, og da var de fleste, de stemte på alternativ D, men akkurat sånn som på barneskolen så ble veldig mange påvirket av hverandre. Og i tillegg til dette så var det sånn at elevene skulle komme med gode ting og bra ting. Nei, gode ting og dårlige ting med å ha mobilene på skolen. Og alle ville ha telefonene, men det var dobbelt så mange dårlige ting med å ha telefonene enn dårlige ting. Ja, det var dobbelt så mange dårlige ting enn gode ting med å ha telefonene. Så folk ville ha telefonene, men det er ikke noe god hensikt med å ha telefonene på skolen. Ordfører, ja, så vi har da valgt alternativ B, eller vi ønsker da alternativ B for ungdomsskolen, fordi vi mener at man blir veldig usosial av å bruke mobilen på skolen, og at folk bare ser i mobilen, og at de ikke snakker sammen, og vi ønsker ikke at det skal være tilfelle på ungdomsskolen, så vi velger da B på ungdomsskolen og på barneskolen. Takk. Takk skal dere ha. Det var Borgensonen. Da var det Landøyasonen. Vil dere presentere noe? Dere kan vente, det er helt i orden. Da går vi til hovedgården, hvis det er noen som vil ha noe innledningsvis fra hovedgården. Ja, vær så god. Kjære ordfører, jeg er som Lissa, og jeg kommer fra hovedgårdenssonen. På våre skoler så leverer vi inn telefonene på starten av dagen, og vi får det tilbake på slutten av skoledagen. Vi mener at mobiltelefonene kan brukes i noen timer, når læreren tillater dette. Og det kan bli brukt for å for eksempel høre på musikk, når vi sett kan hjelpe for konsentrasjonen. Vi mener også at det er bra at mobilene leveres inn i, og ikke kan brukes i friminuttene. Dette er positivt fordi mange deltar i forskjellige aktiviteter i friminuttene og langfriene, og de kan ikke brukes i friminuttene. Vi tror vi er mer sosiale enn om mange da hadde brukt telefonene, og vi mener det blir færre konflikter på sosiale medier. Til alle dere som tenker at det kunne blitt vanskelig å ikke bruke telefonene i skoletiden, så er dette noe man blir fort vant til, og det gjør også at det blir et bedre miljø. Takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha. Det var hovedgården. Også Risenga. Dere vil også ha et første innlegg. Ordfører, vi synes at vi kunne hatt at for eksempel barneskolene og ungdomsskolene har forskjellige regler, men barneskolene og de andre barneskolene ved Asker kan ha samme regler, men ungdomsskolene og resten av ungdomsskolene kunne ha samme regler. Så ja. Ordfører, på Risinga så har vi sånn at vi leverer inn mobilen når vi kommer til timen, og så får vi mobilene når vi går ut i friminuttene. Det synes vi egentlig funker veldig bra, fordi da får vi fokus på timene når det er time, og i friminuttene bruker vi mobilen til å se hvilket klasserom vi skal være i, eller hva klokka er. På barneskolene så leverer de inn, eller da får de i hvert fall ikke bruke mobilen i løpet av en hel dag. Og det synes vi fra Risingasonen er veldig bra, fordi de har ikke noe behov for å bruke mobilen i friminuttene. Og hvis vi setter inn mobilen på barneskolen, så tror vi at det vil minske aktiviteten. Og det er jo et av bærekraftige målene fra FN. Flott.
ordfører. Det har noe med at hvis man ikke skal ha, fordi det veldig lite aktivitet på mellomtrinnet, så hvis man ikke skal ha telefon, så burde man kanskje også legge opp litt mer for at mellomtrinnet skal ha mer å gjøre på skolen i friminuttene. Flott. Takk skal du ha. Takk for oss. Da, flott. Takk skal dere ha. Da var det Risenga-zonen, og da var det vel Solvang-zonen. Ordfører, vi i Solvang-zonen har kommet frem til at vi ønsker fellesregler for mobiler på barneskolen og fellesregler for ungdomsskolene. Vi ønsker det fordi det kan være urettferdig mellom skolene, og at ikke alle elever av andre skoler skal sende meldinger til elever i skoletiden. Ordfører, vi har diskutert i elevrådet og tatt med oss det når vi har diskutert saken på gruppemøtet. Vi har særlig snakket om hvordan det ville hatt å si hvis vi hadde hatt lov til å bruke mobiltelefonen i friminuttene. Vi har lyttet til rådet fra elevene på Solvang og er enige om at vi ikke ønsker at det skal være lov til å bruke mobiltelefonen i friminuttet. Ordfører, det er også viktig at man jobber med barn og unges holdninger til bruk av mobilene. For eksempel at man ikke har mobilen fremme når den andre prater. Vi er alle enige at på Solvang ungdomsskole er fornøyde med den løsningen vi har nå, der vi leverer inn mobilene om morgenen eller til hver time og får de utdelt til storefri. Vi får altså de små friminuttene mobilfrie. Da vi snakket om dette i elevrådet, ville alle elevene helst bestemme selv, men her i zonen er vi enige at det må være læreren som må få det siste ordet. Ordfører, på vår skole nå så leverer vi inn mobilene på starten av dagen og får ut i storfri. Og det synes vi funker veldig greit. Og vi skulle velge mellom alternativene, men vi synes at alternativene var litt uklare. Men det vi kom frem til var at vi synes alternativ D var det nærmeste som vi kom frem til. Men at man må levere mobilen inn på starten av dagen. Man får ikke ut igjen før i storfri, så man får ikke mobilen i de små friminuttene. Takk. Flott. Takk skal dere ha. Her kommer det jo frem veldig mange ulike synspunkter. Gode argumenter. Vi har det videregående nå, og så torsdagszonen til slutt. Ordfører, den videregående zonen har kommet til enighet, og vi ønsker felles regler for barne- og ungdomsskoler, altså med et skille at barneskolene har det felles, ungdomsskolene har det felles. Dette vil vi, for at det skal være lettere for alle skolene å ha en retningslinje de kan følge når det kommer til regler, og at det skal være likestilling for elevene. Vi tenker også at det ikke er nyttig eller ikke nødvendig å ha mobiltelefoner tilgjengelig i timer, hverken på barne- eller ungdomsskole, fordi man har tilgang til hjelpemidler som Chromebook, som gir samme effekt. Vi mener at på ungdomsskoler så skal det kunne være mulig å bruke telefoner i friminuttene, men vi vil ha et lite skille der også, som skal følge opp på nå. Ja, ordfører. Som at jeg har jo gått både på barneskole og ungdomsskole ferdig, og jeg må si at jeg veldig glad for at jeg ikke fikk bruke mobilen, i hvert fall på barneskolen. Barneskolen er en stor del av
både primær sosialisering og sekundær sosialisering. Altså det med på å forme hvem du du får lære litt hvordan du skal få venner, du kan lære hvordan andre reagerer på forskjellige ting du sier og gjør. På ungdomsskolen så mener jeg at i åttende kan det være litt strammere, at man skal kanskje ikke ha mobilen så mye der heller. Fordi personlig har jeg mange gode venner fra 8. klasse som jeg ikke går på samme skole med og ikke kjente fra barneskolen, men som fortsatt nå kjenner da fra 8. klasse og veldig nærme. Jeg mener også at det viktig at 9. og 10. klasse får litt mer ansvar, fordi det går ganske fort å lære seg hvor ofte og sjelden man skal ta fram telefonen og ikke for å fortsatt være sosial. Det som viktig for at voksne forstår at store deler av det å være sosial for oss unge nå på nett, så det både, det går både an å være sosial i fysisk tilstedeværelse, sånn som vi nå, men også over nett, sånn hjemme, på Snapchat sosial, og andre sosiale medier. Takk. Flott. Tusen takk. Da var det torsdagssonen. Og så når torsdagssonen har fått presentert sine synspunkter, så åpner vi for muligheten til at dere kan ta ordet. Og jeg vet at det kanskje et ønske fra kommunalt elevråd også, å få sagt noe. Så tar vi da den generelle debatten før vi tar avsluttende zonemøter. Vær så god, torsdag. Vi fra torsdagssonen mener at vi på barneskolen egentlig ikke gamle nok til å ha de fleste sosiale medier. Og på Hvalstad skole så har vi en regel der at vi har telefonen i sekken hele dagen. Og det mener vi egentlig ganske fint, fordi at da får vi hatt mye energi i friminuttene, og vi får egentlig vært sammen og hele tatt sosialt igjen og ha det på sosiale medier. Så vi mener også det en bra ting at man har telefonen i sekken for barneskoler i løpet av dagen, og at man heller kan ta opp telefonen etter skoletid og ringe og avtale hvis man skal finne på noe da. Fortnite en av de populæreste spillene som finnes, eller som har blitt laget. Og det ikke som laget for alt, mobil og alt sånt der. Og hvis vi har lov til å bruke mobil i friminuttet, som laget for å miste, så vi kan miste energi, så kan vi ikke miste energi for at vi for opptatt for å spille. Ordfører. Det flere skoler i andre steder som ikke gjelder torsdag, som for eksempel har regler med at de kan få ha mobilen i blant annet storefri. Hvertfall for oss så gjelder ikke det, og vi føler at det bør være like regler for alle de forskjellige ungdomsskolene. For det veldig teit å være fra den skolen som liksom har de strengeste reglene og da ikke kan bli inn på tingene, for hvis man avtaler noe i løpet av skoledagen på en annen skole, og så får man ikke blitt med i den på grunn av man rett og slett ikke har tilgang på mobilen. Ordfører, på vår skole det sånn at vi må ha mobilen i sekken hele dagen, og vi fikk lov til å få mobilen på hele området. Og vi på skolen vår synes at det veldig dumt at vi må være den kjipe skolen som ikke får lov til å ha noe med mobil å gjøre, og at vi burde egentlig få lov til å være det, fordi at det jo ikke et fengsel. Og vår zone kom frem til at det beste alternativet for ungdomsskolen alternativ D. Ja. Vi har noen råd, fordi vi synes at det er litt urettferdig at lærerne sitter noen ganger i timen og bare driver og på mobilen og sånn, mens vi må sitte og gjøre arbeid.
Og da føler vi at det veldig lenge igjen av skoledagen, og det litt urettferdig. Ordfører, vi på Billingstø skole mener at det ikke burde være lov å bruke mobilen i skoletiden. Det fordi vi mener at dette kan føre til utestenging og usosialitet. For eksempel så det ikke alle som gamle nok til å ha sosiale medier, og da kan det føre til utestenging hvis noen har lov til å være på det, men ikke alle. Og så har vi stemt over hvilke alternativer som vi liker best. På første plass for barneskolen kom alternativ D. På andre plass kom alternativ C. Og på, på første plass kom alternativ B. På andre plass kom alternativ D. Og på tredje plass kom alternativ C. Flott. Da var zonen ferdig. Ja, vi ikke helt ferdig her. Ikke helt ferdig, nei. Da fortsetter torsdagszonen litt til. Sånn råd og sånt, så det sånn at smartklokker, det har vært veldig populært på barneskolen. Og da det sånn at vi synes at det vil være samme regel som mobil, fordi at noen, som vi har hørt, det sånn at man kan få kommunikasjon gjennom smartklokken. Og det jo dumt at hvis man ikke får lov til å ha på mobil, altså kommunikasjon, så burde man få lov til å ikke være på smartklokken. Ordfører, vi tenker også at lærere burde ha de mye de samme reglene som gjelder for mobilbruk under undervisning, fordi det litt forstyrrende og når læreren veldig nøye, å nei, du kan ikke bruke mobilen under timen, og så sitter den og spiller liksom i hjørnet mens du driver og skal liksom jobbe med noe. Så vi føler at lærerne burde også prøve å forholde seg til de samme reglene, i hvert fall under undervisningen. Ja, ja det var det. Takk for oss. Tusen takk. Nå var det nesten applaus her. Det faktisk ikke lov dere med, hva heter det? Med meningsnei. Buing og heying og klapping visst ikke lov i kommunestyret. Men her kom det jo veldig mange gode argumenter, men også noen råd, og det et poeng. At når dere nå går i zonene, så formuler gjerne dette ut som noen setninger som dere legger inn i det skjema, så følger de rådene. Og da ser jeg at dere i gang med å ville tegne dere til debatten. Det veldig bra. Jeg må nok på et eller annet tidspunkt, det sa jeg ikke i opplæringen, men jeg må sette strek for debatten. Ellers så tror jeg nesten vi kunne holde på til i kveld her. Så stort engasjerer dette, men vi bare starter opp. Og på et eller annet tidspunkt så sier jeg da setter vi strek for debatten. Men alle som nå tegner seg skal følgelig få komme til ordet. Da begynner vi med vårt kommunale elevråd. Regine Astrup, vær så god. Hei, ordfører. Jeg heter Regine Astrup, og jeg har selv vært veldig usikker i denne debatten om mobilfri skole på barneskolen og ungdomsskolen. Men etter å ha diskutert dette tema både i kommunalt elevråd og med Solvangsonen i stad, har jeg kommet fram til at det burde være felles regler for alle ungdomsskolene og felles regler for alle barneskolene. Og jeg mener at på barneskolene burde det være helt mobilfritt. Dette for flere grunner. Da jeg selv gikk på barneskolen hadde jeg veldig lyst til å kunne være på mobilen, i hvert fall de siste årene. Men når jeg ser tilbake på det nå, jeg veldig glad for at jeg ikke fikk den muligheten. Fordi denne regelen med at vi ikke fikk være på mobilen på barneskolen, gjorde at vi var mer kreative, mer aktive og var mer sosiale på barneskolen. Dette tror jeg utrolig viktig. Så hvis barna på barneskolen i dag får valget om å kunne være på mobilen, tror jeg det mange som heller velger det enn å leke ute i skolegården. Og det utrolig synd. En annen ting med mobilbruk i barneskolen kan føre til utestenging, ensomhet og mindre kreativitet og dårligere helse. Når det kommer til mobilbruk på ungdomsskolen, har jeg vært enda mer usikker, fordi min egen ungdomsskole, vi som får lov til å bruke mobilen, vi bruker den egentlig ikke så mye. Og vi har prøvd ut å ha mobilfritt, og jeg kjente egentlig ikke noe forskjell engang. Det var det samme. Og det viser kanskje at vi i en eldre alder ikke er så... Nei, eller at vi klarer å ta mer ansvar da, for om vi vil bruke mobilen eller ikke. Det viktigste er bare at vi har mulighet, både på barneskolen og ungdomsskolen, til å faktisk... kunne leke, kunne være aktiv og kunne være kreativ, selv om vi 15 år, så trenger vi det fortsatt. Og det tror jeg det viktigste rådet jeg vil gi. Takk. Tusen takk skal du ha. Da har jeg notert Våge kan få ordet først, og så kan Horn få ordet etterpå.
Ja, da går du på talerstolen. Og det de to jeg har tegnet, så da var det ikke sånn voldsomt rush. Nå må dere bare bruke muligheten. Jeg sikker på det innad i zonen også litt personlige meninger og refleksjoner. Det kan gjerne komme fram det også i debatten. Det ikke som jeg skal si. Jeg skal bare si at på skolen jeg går på, som bondis, så det ikke lov med smartklokke. Bare sånn. Flott. Der ser vi at det faktisk da litt ulike regler, og at noen har tenkt på ulike ting. Så det spørsmålet igjen når dere kommer tilbake. Skal vi ha felles regler? Eller skal skolen fortsatt få lov å lage sine egne? Da var det horn. Nei, du må på talerstolen. Det går fint. Ok, så jeg skulle bare si det at det ikke sikkert alle har mobil heller, så det kan det bli litt sånn press på å få mobil hvis det ikke alle som har det. Hvis det på en måte lov med det. Ja, det var egentlig... Flott, takk skal du ha. Nye argumenter. Andre som ønsker ordet, ja, det var da Tandberg. Ordfører, fra voldenzonen så mener vi da at det å ikke bruke mobilen på skoletid kommer ikke til å gjøre sånn at noen ikke får sendt stygge meldinger og så videre, fordi hvis det noen som har lyst til å si noe, så kan de like godt bare si det hjemme, så det hindrer på en måte ingenting som kan skje ille av å hindre det på skolen. Takk. Takk skal du ha. Da var det Haukedalen. Og etter Haukedalen så kan Arntsen gjøre seg klar. Ordfører, selv om min zone for det med mobil i skoletiden, så vil jeg også minne om at det merkepress innenfor hvilken type mobil man ønsker. For min ungdomsskole det veldig sånn at hvis du ikke har iPhone, så du liksom ikke en del av gjengen på en måte. Og det synes jeg også veldig feil, så ja, vil bare minne om det. Takk skal du ha. Da noterer jeg videre. Da var det Arntsen, og deretter Våge. Og så tegner jeg Kartinen. Og Satueva. Nå hører dere at jeg bruker etternavn. 28, 7, 44, 46. Vær så god. Ordfører, vi mener på begynnelsen av skole at det av og til kan være greit å bruke mobil. For eksempel hvis man har glemt Chromebooken sin, og vi skal ha morsomme eller nødvendige aktiviteter som for eksempel Kahoot, eller oppgaver på smart learning. Takk for meg. Takk skal du ha. Da var det Våge. Og deretter Kartinen. Ordfører, jeg mener at å ha mobil på skolen åpner for mobbing på nett, og mobbing på nett vanskeligere for lærerne å stoppe og hjelpe til å stoppe. Takk skal du ha. Da var det Kartinen, og deretter skal vi se, det var nummer. Deretter Satueva. Jeg har 28, og jeg har 7, så jeg har en lang liste. Nå skal jeg si de numrene jeg har, sånn at dere ikke behøver å løfte skilten igjen. 28, 7, 44, 46, 35, 7, 11, 34, 31. Så dere som hørte numre deres trenger ikke løfte skiltet på nytt. Vær så god. Ordfører, vi fra voldgruppen, vi mente at barneskolen burde ha regel nummer eller en alternativ nummer C, og ungdomsskolen alternativ nummer D. Og jeg minner altså på at nettmobbing, det skjer ikke nødvendigvis mer på skolen,
fordi vi har mobilene. Det like greit å gjøre det hjemme, om man kan si det sånn da. Så det kommer mest antagelig ikke til å bli mer nettmobbing på grunn av vi får ha mobilene på skolen. For man kan like gjerne gjøre det hjemme. Takk. Takk skal du ha. Satu Eva, og deretter Artsuev. Ordfører, jeg synes det ikke er bra hvis man har sosiale medier, og så kan man kanskje få noen dårlige kommentarer av de på skolen eller noe. Og jeg synes man bruker nok mobil hjemme, at man ikke trenger det på skolen. Takk skal du ha. Artsjev, og deretter Gråten. Ordfører, jeg synes hvis man ikke har telefon på skolen, er lettere at det er mer sjanse for fysisk mobbing. Og det er lettere å unngå nettmobbing enn fysisk mobbing. Takk for meg. Takk skal du ha. Gråten. Og deretter Bratthall. Og så har jeg notert 14 kommunalt elevråd og 48. 31. Ordfører. Bare et lite øyeblikk skal jeg si igjen, så dere vet det. 35, 7, 11, 34, 31, 14. Kommunalt elevråd, 48. Var det 55 også? Ja. Jeg har ikke satt strek enda, så det er fortsatt mulig å tegne seg. Det er kjempefint å få en stor debatt. Vær så god. Ordfører, jeg synes det kan være lurt å ha med lader eller en powerbank hvis man skal ha telefon på skolen. Det kan være lettere fordi det kan hende at ikke alle har stikkontakter ute i skolegården, og da kan det være lettere å ha med powerbank også. Og så kan man legge det for eksempel på en korridor eller noe, eller liksom i vindueskarmen og lade den der. Takk for meg. Takk skal du ha. Bratthall. Og så kan dere egentlig gjøre dere klar, så det går litt sånn mer fort mellom innleggene når det blir så mange innlegg, så bruker vi tiden effektivt. Og så etter det var det Olmo. Der var det jammen en mobiltelefon, dere. 32,6. Ordfører, jeg vet at dette ikke gjelder meg nå, siden jeg går på videregående. Men jeg vil både si at det her med mobilpress er noe man kjenner på. Jeg har alltid hatt Sony, og har egentlig ikke hatt så mye problemer med det. Ingen har sagt til meg at det er rart. Men man har hørt mye, «Å ja, har ikke du den?» Og dette kan da føre til at man blir lei seg og føler seg utestengt. Jeg vil også si at selv om jeg gikk på torsdag, der vi ikke fikk lov å ha mobilen, så ble den tatt frem innimellom i friminuttene, men da bare til nødvendige saker, som hvis man har en diskusjon og prøver å bevise hvem som har rett, og når man vet hvem man har rett, så skal man søke opp og fordype seg i noen forskjellige ting. Så mobil i skolen kan føre til mer læring, og nødvendigvis ikke til mer mobbing. Takk for meg. Takk skal du ha. Da var det Olmo. Og så Brevik kan gjøre seg klar. Ordfører, jeg mener det er viktig å understreke hvor utrolig viktig utvikling er i barneskoleårene, som gjør at og det å være sosial på barneskolen er det som former deg videre resten av livet ditt. Så det å ha tilgang til mobiltelefonen på barneskolen er unødvendig på den måten. Jeg mener også at jeg ble helt blank. Nei, da hadde jeg ikke noe mer. Vi mistet det. Det går fint. Kanskje du kommer på det igjen. Kan du tegne deg igjen enn så lenge, men nå begynner jeg å få lang taleliste, så jeg skal snart sette strek. Jeg har nå Brevik som neste. Ja. Der var du klar, det var fint, og så kan Gråten gjøre seg klar. Ordfører, på barneskolen min så hadde vi ikke tilgang til mobilen, og det gjorde at vi ble mer kreative i friminuttene, og lagde også mye mer barndomsleker, som jeg fortsatt husker. Det er noe som jeg husker veldig godt, og man blir mer kreative, og
Jeg mener at barndomsleker er egentlig veldig viktig å skape, for da blir man kreativ i friminuttene, og det gjør også at man blir mer kreativ i timene hvis man har gruppearbeid eller noe sånt da. Ja. Takk skal du ha. Gråten, og så kan Hagen gjøre seg klar. Ordfører, jeg går jo på en privatskole som heter Vold Montessori, og vi har jo ikke Chromebook der. Og det er en av grunnene jeg synes at vi burde ha, at vi burde ikke ha samme regler, fordi det er noen skoler som ikke har Chromebook, og da kan de heller bruke telefoner som for eksempel til å jobbe med, da, siden vi ikke har Chromebooker. Takk for meg. Takk skal du ha. Da var det Hagen, og så Olderheim. Ordfører, jeg mener at barneskolen skal være mobilfri skole, mobilfri, men at mobilen skal bli samlet inn, fordi den kan risikere å bli stjelt hvis den i sekken, og du har for eksempel time i musikk, og det ikke i samme klasserom. Takk for meg. Takk skal du ha. Olderheim, og så kan Frøshaug gjøre seg klar. Ordfører, jeg heter Inger Olderheim og kommer fra Solvang ungdomsskole. Jeg gikk på Jansløkka barneskole, og da var det ikke lov mobil i det hele tatt. Og det synes jeg var veldig bra. Men det er noen barneskoler som det er lov å ha mobil, tror jeg. Ja. Og da føler jeg at det er ganske stor press på om de har sosiale medier eller ikke. Fordi det er aldersgrense på sosiale mediene, og da kan ikke alle barneskoler ha det. Fordi det er ikke alle som får lov til å ha sosiale medier før aldersgrensen som det er lov. Ja, takk for meg. Takk skal du ha. Da var det Frøshaug, og deretter Barstad. Og dere, nå har vi kommet så langt, og så mange argumenter fremført, at nå sier jeg hvem som har tegnet seg, og så setter jeg strek. Og det betyr at mens da Frøshaug har ordet, så må de som ønsker ordet vise det, eller så er da strek satt, og da kan man ikke ta ordet videre i debatten, for da går vi til gruppemøter eller zonemøter etterpå. Så jeg har nå tegnet Barstad, Rikard Myhren, Sjuseth, Bakke, Holm Fukt, Astrup, Huseby Kokkela, Våge, Saga, Tandberg. Og så er det da muligheter for de som ikke har blitt sett enda å vise det mens Frøshaug har ordet. Vær så god. Ordfører, jeg skulle bare si at for eksempel i femte, da vi jobbet med torsk, så ble jeg veldig fornøyd med min tegning, så jeg spurte læreren om jeg kunne ta bildet, og da sa hun ja. Og det har jeg egentlig fått lov til flere ganger, da. Så det, ja, det var det. Takk skal du ha. Da var det Barstad, og nå er strek satt dere, så da hvis også 12 ønsket å ta ordet, ja, da viser du det i sted. Da tegner jeg deg, og da har jeg resten på listen, og det er ikke mulig å ta ordet lenger. Men da var det Barstad først, og så Rikard Myhren. Ordfører, jeg har jo vært litt på mobil, ikke i skolen da, men det blir jo slik at man blir mindre kreativ. Fantasien forsvinner litt, rett og slett. Så for eksempel leker da. Man synes det er litt vanskeligere å finne på noe. Til slutt blir det bare at man står under taket ved døra og venter på at det skal ringe inn. Og da blir jo friminuttene veldig kjedelige. Takk skal du ha. Rikard Myhren. Og så Sjuseth. Kan gjøre seg klar. Ordfører, jeg mener da at man ikke skal ha telefon på barneskolen, fordi at man har nok av det hjemme, og at man, for eksempel på skolen min, så har vi et veldig galt spill som heter King, og det er veldig mange med på. Men hvis man da hadde hatt muligheten til å bruke telefonen i friminuttene, eller andre ganger, så ville kanskje dette spillet blitt borte, og man, som mange andre har sagt før, at man ville kanskje ikke vært så mye sosial, og man ville ikke hatt så mye kreativt å gjøre i friminuttene, og bare sitte på telefonen. Takk. Takk skal du ha. Da var det Sjuseth, og så Bakke. Ordfører, når vi gikk rundt i klassene, så spurte vi om en grunn til at de skulle ha telefon på skolen. Men ingen hadde en grunn. De ville bare ha telefonen med på skolen. Ingen hadde noen grunn til å ha den.
Tack ska du ha. Bakke och så Astrup. Ordförande. Alltså många säger att man blir mindre social och sånt, men alltså jag synes att man blir ju egentligen inte det för det är massa för det är många sociala medier och allt det där som gör att du kan ha kontakt med de som är på andra skolor och allt det där, så kanske du faktiskt blir lite mer social. Tack ska du ha. Astrup och så Holmfukt. Ordförer, jag vill bara säga si att i sommar så var jag på konfirmationsläger, hvor det var helt forbudt med mobil, det var ikke lov i det helt tatt. Og det var väldigt många som trodde att det skulle bli skikkelig vanskelig, og alle var sånn, hvorfor det ikke lov med mobil? Men efter denne leiren så var folk, sa folk som hadde liksom nyeste iPhone, var sånn, jeg har lyst til å kaste mobilen min i do. For de bare verdsatte så mye at man bare var ute, lekte, spilte volleyball, og sosialiserte seg på en helt annen måte med mennesker enn det man hadde gjort før. Og dette viser også at på veldig kort tid kan man vende seg til å ikke ha mobilen sin over en lang periode. Så jeg tror at hvis skolen, både på barneskolen og ungdomsskolen, hadde blitt helt mobilfri, hadde vi klart å vende oss til det ganske fort. Dette viste seg i hvert fall ved å gjøre på konfirmasjonsleir, og det hadde vært litt en drøm egentlig, å bare kunne ha et fristed fra denne tidstyven som mobilen har blitt. Mm. Takk skal du ha. Da var det Holmfukt, og deretter Huseby Kokkela. Ordfører, det med nettmobbing, at det mer sannsynlig at det kommer hvis det til at mobil på skolen, føler jeg ikke helt riktig. Fordi at hele greia med at folk egentlig gjør nettmobbing er fordi at da slipper de å i det hele tatt se personen, og det er mye enklere å få fram meningen når man slipper å møte personen og se hvordan de har påvirket dem ettertid. Men hvis du da gjør det på skolen, og da går forbi den en gangen og ser at den veldig lei seg, så vil jo det gi deg da mindre lyst til å gjøre det igjen, hvis det da plager deg at noe du har sagt eller gjort har gjort en annen person veldig lei seg. Og så en annen ting er at har egentlig lærerne lov til å konfiskere mobilene til elever fordi de bruker dem? Fordi at det er jo deres personlige eiendeler, og ofte så tar de og tar dem på lærerværelse, og så skal man komme og hente dem etter skolen, og så er de dratt, og så får man ikke tak i mobilen, og så ender man enten med å være mye lengre på skolen og lete til mobilen sin, eller så ender man opp med å ikke ha mobilen resten av dagen, og man henter den i morgen. Og Det høres ut som noe som kan bryte en del regler, da, med at rett og slett noen bare tar, det er nesten som midlertidig stjeling, at de bare har mobilen din, uten at du får lov til å få den tilbake for en mye lengre periode enn egentlig burde ha lov til. Da. Mm. Ja. Takk skal du ha. Husby Kokla, og deretter Våge. Nå nærmer vi oss avslutningen. Kjære ordfører, hvis du har mobilen på skolen, så er det mye lettere å ta den frem og avvise folk, så derfor tenker vi at det ikke burde være lov til å ha telefonen på skolen. Takk for meg. Takk skal du ha. Våge, og deretter Saga. Ordfører, på vårt trinn på Bonde skole prater folk nesten hele friminuttet, så telefonen ville løst veldig mye av når folk kjeder seg, men jeg tenker at det er en mye enklere måte å løse det på. At skolene, lærerne og kanskje til og med kommunen samarbeider for å få flere leker for mellomtrinnet på skolen. Så flere folk på mellomtrinnet kan ha det gøy i friminuttene, og ikke bare sitte og kjede seg. Takk skal du ha. Høres ut som det kan være noen gode råd her også som kan komme i det siste feltet dere skal fylle ut. Saga og så Tandberg. Ordfører, jeg går på en skole som heter Blakstad skole, og der er det sånn at lærerne samler mobilen din før skolen i et såkalt mobilhotell, og etter skolen får du den tilbake, og det synes jeg er en veldig bra regel. Også heller når du begynner på ungdomsskolen burde du være litt mindre strengt på mobilbruken. Takk for meg. Takk skal du ha. Tandberg, og så kan Osvik gjøre seg klar. Ordfører, når jeg snakket med elevrådet og trinnene på Vollen ungdomsskole, så fant jeg ut at det er mange som har venner fra andre skoler, som de kjenner fra andre steder. Og da er det, de sier at det er fint å kunne kommunisere med dem i løpet av skoledagen og snakke med dem. Takk. Takk skal du ha. Da var det Osvik.
og deretter, og sist da Gustav Paulsen. Ordfører, jeg mener at det skal være forskjell på ungdomsskolen og barneskolen. Og jeg synes det veldig lurt hvis barneskolen kunne ha med seg mobilen, men kunne få lov til av og til å skulle bruke den på skoledagen. Men jeg mener at det skal være, ikke skal være pålagt at du skal bruke mobilen, men at den bare skal være ligge i sekken og vente på at du skal bruke den. Men jeg tenker at det ikke skal være så press på at du skal bruke den heller. For det kan ofte være på min skole at folk kommer på skolen og bruker mobilen på starten. Og så føler du kanskje at du må ta frem mobilen din nå. Da føler du kanskje at du ikke har så veldig bra mobil som andre. Men jeg mener heller ikke at det ikke skal være lov til å ha med seg mobilen på skolen heller. Fordi det kan også bli vanskelig å være sosial. For hvis du skal finne på noe etter skolen, så blir det jo veldig vanskelig at du ikke skal ha med mobilen på skolen. Og da blir du ikke sosial lenger. Takk skal du ha. Og da var det Gustav Paulsen som var siste som får ordet til debatten. Ordfører, selv om min zone stemte for at vi ikke skulle ha mobil på skolen, så tenker jeg at det kan også være bra. Fordi jeg synes selv at det er veldig gøy å være på mobilen sammen med vennene mine. Og det kan også være gøy i friminuttet å ha noe å gjøre sammen med vennene sine, og for eksempel sitte og spille sammen med vennene sine. Men det er ikke alltid bra likevel, fordi sånn som veldig mange andre her har sagt, så kan det føre til nettmobbing, og det er ikke bra. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, og dere alle sammen. Dette har vært en fantastisk god meningsutveksling, det har jeg lyst til å si. Veldig glad for at denne debatten blir streamet, det vil si at den jo filmet. Dere har jo gått nå live. Alle på skolene har kunnet sitte og høre debatten. Og den kan også spilles i opptak og ses på nytt. Så det kan dere jo vurdere og tenke gjennom, når dere skal kanskje ha disse diskusjonene tilbake på skolene. Nå skal vi gå tilbake til der hvor dere hadde zonemøter, og dere skal få et kvarter. Jeg tror ikke vi kan gi mer enn 15 minutter. Det holder, tror jeg, etter denne debatten. Dere gir, nå skal dere få en litt viktig beskjed. Og det at dere får et skjema utlevert, der skal dere fylle ut disse poengene. Men det altså poeng 7, 3 og 1 som gjelder, ikke 10, 5 og 2. 7, 3 og 1. 7 til det beste, 3 til det nest beste og 1 til det dere gir til tredjeplass. Dere klarer det? Det står på arket. Ses om et kvarter.
Samler vi oss dere, og så skal vi ha en votering. Og det skal ikke brukes veldig lang tid på det, men alle zonene må komme opp og avgi sine stemmer, og så kommer opp skjema på skjermen. Det mangler talesalen. Og da, dere, er det slik at vi skal gjøre oss klare til votering. Og da er det sånn at saken ligger foran oss med vedtaksforslag i 5 punkter, hvor det første punktet går på at vi skal vurdere om vi skal ha felles eller lokale regler for bruk av mobiltelefon. Det var det øverste spørsmålet i skjema. Deretter har vi da regler, forslag og prioriterte regler, hvis det blir slik at man skal lage regler, enten de er lokale eller felles. For barneskoler og ungdomsskoler, og så noen gode råd til slutt om mobilbruk. Det skal presenteres hver zone, det skal vi ikke bruke lang tid på, så det er ikke noe sånn, nå har dere argumentert, så dere trenger ikke argumentere for det dere nå stemmer. Nå skal vi bare ha stemmene opp her, og så får vi opp et skjema. Og da vil vi jo se, etter hvert som avstemningen går sin gang, vi tar det zonevis, så vil vi jo se da hva som blir et uttrykk for flertallet i de unges kommunestyret. Mulig dere har tatt frem saken også, så dere har den foran dere, men det skulle holde med skjema også. Vi starter, jeg vet ikke om vi får opp den, Marius. Så vi får opp skjema. Da, og da tar vi en og en zone opp, og så skal dere få lov til å fremme alle forslagene dere har, så dere gjør dere ferdig zonevis. Så hvis vi da starter med volden. Og da er det først. Men nå begynner vi først med vedtakspunkt 1, felles eller lokale regler. Vet ikke om du har skjema for det også der? Oh, ja, flott. Kanskje jeg burde hatt et skjema her selv. Kan du begynne? Da begynner du med det første, som er vedtakspunkt 1, felles eller lokale regler. Ordfører, vi har funnet ut av våre egne regler fra skole til skole. Da var det klart. Så skal vi ha punkt 2, regler for barneskoler. Hva prioriterer dere? Hvilke får flest poeng av dere? Vi gir 7 poeng til punkt C. Og så gir vi 3 poeng til punkt B. Og 1 poeng til punkt D. Og det var barneskolene. Blir dette riktig? Ja, var det riktig skjema. Fint, da var det ungdomsskolene. Ordfører, på ungdomsskolen så gir vi 7 poeng til D, 3 poeng til E, og 1 poeng til C. Det var ungdomsskolen. Takk. 7 poeng til D. Ja. 1 poeng til C. Da takker vi voldenssonen.
Har du, ja, hadde dere noen råd dere også ville fremme? Eller har dere ikke det noe skriftlig? Jo, da har dere levert det på skjema. Ja, men da noterer vi det, og så sender vi det med saken. Borgensonen, vær så god. Ordfører, vi i Borgensonen, vi syntes at vi har felles regler for barneskoler og for ungdomsskolene. Ordfører, vi har stemt over mobiltelefonbruk i barneskolen, og der gir vi 7 poeng til alternativ B. Mobiltelefoner kan være med, men skal ikke brukes på skolen. Sa du det? B? B. B, ja, flott. Og så gir vi 3 poeng til alternativ C, og vi gir 1 poeng til alternativ D. Takk skal dere ha, og så var det ungdomsskolen. Ordfører, vi har stemt for hvilke poeng vi vil gi til ungdomsskolen, og da gir vi 7 poeng til at mobiltelefoner kan være med, men ikke brukes på skolen. Og det var, hvilket alternativ var det? Det tror jeg var B. Det er B? Ja, og så gir vi 3 poeng til at mobiltelefonene kan brukes i friminuttet, og undervisningen og lærer tillater det, og det er D. Og så gir vi 1 poeng til at mobiltelefoner kan brukes i undervisningen hvis læreren tillater det, men ellers kan det ikke brukes. C. Så 3 poeng til D og 1 poeng til C. Ja. Flott. Takk for meg. Hadde dere, ja, vil dere få lov å si rådet også hvis dere har skrevet ned det? Ordfører, her står det i hvert fall nok på telefonen hjemme, og at vi ikke trenger å ha den på skolen. At vi bruker dem nok hjemme til at vi ikke trenger å ha den på skolen. Ja, fint. Takk skal dere ha. Landøya. Da er det Landøya-sonen. Ja, ordfører, vi synes at man burde lage lokale regler for hver av skolene. Og så gir vi også poeng til alternativ poeng, til 7 poeng da, til alternativ C. Og så gir vi også 3 poeng til alternativ B, og så gir vi 1 poeng til alternativ D. Det var for barneskolene. Ordfører, vi gir på ungdomsskolene gir vi 7 poeng til alternativ C, 3 poeng til alternativ D og 1 poeng til alternativ B. B. Her ser vi at det går jo igjen da, C, B og D, i litt ulik rekkefølge for barneskolene og ungdomsskolene. Da var det hovedgården. Ordfører, vi mener at vi anbefaler at hver skole lager lokale regler for bruk av mobiltelefoner på skolen. Og så har vi da stemt over hva reglene for barneskolen skal være. Da har vi gitt 7 poeng til til alternativ C. Og så har vi gitt 3 poeng til alternativ B.
Og ett poeng til alternativ D. Nei, jeg mener E. Og så på reglene for ungdomsskoler så har vi gitt 7 poeng til alternativ C. 3 poeng til alternativ D. Og 1 poeng til alternativ E. Og noen av rådene om mobilbruk, det det at det skal være flere aktivitetsledere, og det skal bli tilbudt aktivitet I friminutter. Vi skal kunne bruke telefonen noen ganger I skoletiden, og at det skal være prøveperioder med telefonen. Takk. Flott. Takk skal du ha. Da var det risengasonen. Ordfører, vi risengasonen. Dette hva vi kom frem til. Ordfører, vi kom frem til at det skal innføres felles regler for mobilbruk mellom barneskole og mellom ungdomsskole. Ordfører, vi gir 7 poeng til C på barneskolen, 3 poeng til B og 1 poeng til E. På ungdomsskolen gir vi 7 poeng til D, 3 poeng til C og 1 poeng til E. 7 poeng til D? Ja, 3 poeng til C og 1 poeng til E. 1 poeng til E. Hadde dere noen råd også? Ja, vi har et råd, og det at de på mellomtrinnet de forteller at de kjeder seg mye I friminuttene, og at de ikke har noe å gjøre, og derfor vil de ha mobiler. Men jeg tenker mer at da burde det bli mer fokus på at, for de mener, de sier at de har trivselsledere, men der det flest første til fjerde trinn som og da synes jeg det burde bli mer aktiviteter, slik at alle trinnene kan være med, og derfor ikke ha noe fokus på mobil, og fordi det jo ikke det de trenger mer aktivitet og noe som alle kan gjøre. Takk for oss. Takk skal du ha. Da må vi få lappen av dere. Takk skal du ha. Da går vi til solvangsonen. Ordfører. Vi mener at det skal innføres felles regler for mobilbruk mellom barneskolene og mellom ungdomsskolene. Ordfører. Regler for barneskolen står vi 1 på C, nei B og altså ett poeng? Ja. Til D? Nei B. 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 Og 7 til C og 3 til D. 7 til C og 3 til D. Ordfører, vi gir 7 poeng til D, 3 poeng til E og 1 poeng til C. Fint. Ordfører, vi har også noen råd til dere. Et av rådene at man kan bruke mobil I storefri, men ikke ellers. Også at man også kan ha aktiviteter, kreativt arbeid, både på barneskole og ungdomsskole. Og at hvis man har glemt Chromebook, kan det være åpenhet for bruk av telefon som erstatning. Takk skal dere ha. Da vi kommet til videregående. Ordfører, vi I videregående solen
har blitt enige om at det burde være en felles utførelse av, av dette prosjektet. Og på da barneskolen sin del så har vi gitt 3 poeng til forslag B, 7 poeng til forslag C og 1 poeng til forslag D. Tar du den en gang til, så jeg bare får den skriftlig. 1 poeng til D. 1 poeng til D. 3 poeng til B. Og 7 til C. Fint. Og så på ungdomsskolen. 1 poeng til forslag B. 3 poeng til forslag C. Og 7 til forslag D. Det var ungdomsskolen. Ja, og da har vi kommet med noen forslag, at det skal være da strengere for 8. klasse I ungdomsskolen, og rom til tilpassning til reglene. Flott. Tusen takk. Da det siste zone som skal stemme, og det ser vi kan bli litt avgjørende her nå. Torstad, vær så god. Ordfører, på lokale regler så velger vi å ta alternativ 2. De unges kommunestyre anbefaler at det innføres felles regler for mobilbruk mellom barneskoler og mellom ungdomsskolene. Ja, og på barneskoler så gir vi 7 poeng til forslag B, 3 poeng til forslag D, og 1 poeng til forslag C. Til ungdomsskolen gir vi 1 poeng til forslag C, 3 poeng til forslag E, og 7 poeng til forslag D. Vi har også noen råd som vi vil komme med. Vi vil at lærerne skal ha samme regler som elevene når det gjelder undervisning. Hvis du har smartklokke, skal det være lov å sjekke klokken, men du skal ikke få lov til å spille spill eller andre ting, så da skal det være samme regler som mobil. Og det veldig viktig at alle lærerne skal være enige om straffen for at noen bruker mobilen hvis det ikke blir godtatt. Flott. Tusen takk. Da tar vi med oss alle rådene som levert inn, og så har vi da avgitt stemmer, og da skal vi gå tilbake og se på resultatene, for det blir da lagt inn I vedtakspunktene. I punkt 1, de unges kommunestyre gir følgende anbefaling om felles eller lokale regler for bruk av mobiltelefoner på skolene. Der vil det da stå, fordi det var et flertall for, at de unges kommunestyre anbefaler alternativ B, eller nei, alternativ 2, de unge, at det innføres felles regler for mobilbruk mellom barneskolene og mellom ungdomsskolene. Det de unges kommunestyres råd til de voksnes kommunestyre og til skolene. Og da må vi legge frem en eventuell sak om det, for det betyr, hvis vi skal gjøre det, at vi må gjøre en forskriftsendring. Så det blir en egen sak I kommunestyret hvis vi skal få til det. Så det vi vil legge frem. Så har vi punkt 2, det gjelder prioriterte forslag til regler for barneskolene. Og hvis vi får frem det skjema, så ser vi at det som skal stå øverst, som første punkt alternativ C. Stemmer? Mobiltelefon kan brukes I undervisningen hvis lærere tillater det, ellers kan det ikke brukes. Og da ser vi også at alle zonene, alle har vært tydelige på at alternativ A ikke noe de vil anbefale, at man altså ikke skal få lov å ha de med I det hele tatt. Og så andre prioritet fra de unges kommunestyre alternativ B med 30 poeng. Mobiltelefoner kan være med, men skal ikke brukes på skolen. Og det nummer 3 D.
Mobiltelefoner kan brukes i friminuttene og i undervisningen når lærerne tillater det. Så her har man gitt mye råd om at lærerne skal ha mye å si. Så var det ungdomsskolen. Det da til forslag til vedtakspunkt nummer 3. Og vi skal ha det i prioritert rekkefølge som legges inn i vedtakspunktet. Og da det alternativ A, B, C, D som har fått flest stemmer. Mobiltelefoner kan brukes i friminuttene og i undervisningen når lærerne tillater det. Og det som står på som nummer 2 da C. Mobiltelefoner kan brukes i undervisningen hvis lærere tillater det, ellers kan det ikke brukes. Og så det B som har fått blitt tredje prioritet. Mobiltelefoner kan være med, men skal ikke brukes på skolen. Litt, stemmer ikke det? Var det E? Det beklager jeg, den var bortest, den var så langt unna meg den. Elevene får bruke mobiltelefoner på skolen. Hver lærer styrer mobilbruken i sine grupper og klasser slik at de ikke forstyrrer læringen. Det var det tredje prioriteringen når det gjaldt ungdomsskolene fra de unges kommunestyre, som legges inn. Og det blir jo det som blir rådet å måtte vurdere i saken om hva slags type felles regler man ønsker for barn- og ungdomsskolene. Så med det opplever dere at stemmene ivaretatt, sånn som jeg har lest opp. Da det enstemmig vedtatt i tråd med de voteringene som gitt. Og så har vi punkt 5, og det disse rådene dere har skrevet inn. De skal vi sørge for at blir skrevet inn i saken og inn i vedtaket og i protokollen, og at det følger med. Så med det så takker jeg for et veldig godt møte i de unges kommunestyret. Takk for engasjementet, takk for innsatsen og for gode råd. Og så ses vi til våren. Vi ses i januar på hvor vi kommer rundt og forbereder budsjettmøtet. På vei, før dere går nå, på vei ut, så ligger det, eller kan dere få hvis dere ønsker, en refleks med bærekraftsmålene. Men dere, det ikke bærekraftig hvis disse blir slengende rundt og ikke blir brukt. Dere må bruke refleks, og refleks redder liv. Det veldig mørkt ute. Kjør med foreldrene deres og se hvordan det ser ut når dere ikke bruker refleks. Vel hjem, møtet hevet.